I Kultur så er vi fascinert av hvordan byer oppstår og hvordan de er planlagt. Ta Bodø lufthavn for eksempel. Ikke bare den omringer fantastisk nordnorsk natur, den er også midt i byen. For fra her til midt i Bodø sentrum er det kun 5 minutter å kjøre. Sånn er det egentlig med alt her i Bodø. Det er kun 5 minutter unna. Bodø er en av de byene i Norge som vokser raskest, med drøye 500 personer i året. Og når dette er området du har å bolte deg på, så får du utfordringer. Når flyplassen beslaglegger så mye areal som den gjør, ville kanskje folk lagt flyplassen lenger vekk fra sentrum. Men her i Bodø har noen kloke hoder heller kommet opp med en idé det lukter science fiction av. Det å skifte ut en flystripe er tidkrevende og kostbar. Så når flystripen her i Bodø skulle skiftes ut, fant de ut at de kunne gjøre noe helt annet. Hei, Synne. Hei. Du, hva skal dere gjøre her? Nei, tanken er jo at nå har vi en historisk mulighet til å utvikle en helt ny bydel. Ny bydel, ja. Midt i sentrum av Bodø. Ja, så fantastisk. Og hvordan vil den se ut? Kommer dette til å være en stor vei, eller? Ja, dette er jo kanskje en ut av de store gatene vi vil få i den nye byen. Ja, vakker aveni. Ja. Hvor stort er egentlig området? Dette området vil tilsvare Sankthanshaugen i Oslo, eller halve Bodøhalvøya. Ja. Det vil nå bli plass til omkring 30 000 nye boliger. Det er jo nesten å doble antall mennesker noen greier. Ja, vi håper jo på det da. Ja. Ved å flytte flystriper fra her, en liten kilometer helt ut her, frigir oss over 3400 dekar med land, og som løser Bodø sine plastproblemer, ikke bare for de neste 4-5 årene, men for de neste 100 årene. Smart. Det vi jobber med nå, det er et smart city-konsept. Yes. Og det innebærer at når vi nå får planlagt byen helt fra scratch, ja, så kan vi tenke veldig smart i forhold til både transportløsninger, ja, føreløse busser, oi, kult, nye oppvarmingssystemer, ja, og miljøvennlige og menneskevennlige byområder. Og vi tenker at kollektivtransporten må være utviklet sånn at man slipper å tenke på å bruke bilen. Ja. Håpet er at arbeidet med den nye bydelen kan starte allerede i 2017. Bodø er blitt kåret til Norges mest attraktive by, og det er lett å forstå hva for. Men når den nye bydelen er på plass, vil det også være Norges smarteste by.